Vi slapp I forrige time, og la oss se på den grafen der en gang til. Her en derivert lik null, og en derivert lik null både der og der, altså vi har to nullpunkt. Vi har to nullpunkt, for det flatt I bunnen, og det flatt på toppen. Altså der stigningstallet lik null. Men for å avgjøre, hvis vi ikke har plottafunksjonen, da det enkelt å se. Men for å avgjøre om det et bunnpunkt, eller et toppunkt, Så må vi se på den deriverte. For her ser vi at den går fra positivt til negativt. Da det et toppunkt, sånn som her. Da går det fra positiv til negativ. Hvis det går fra negativ til positiv, sånn som her, da det et bunnpunkt. Og akkurat det der faktisk det som kalles første derivasjonstesten, og det skal vi slå opp på side 178 alle sammen. 178, og da ser vi her at det som står øverst på side 178 når man har funnet et kritisk punkt, det vil si der den deriverte lik null. Og hvis dere vil, så kan dere skrive over her, kan dere skrive altså bratthet lik null, altså det flatt om du vil. Så kan dere skrive det ovenfor der på side 178. Flatt, eller en bratthet lik null. Flatt, altså bratthet lik null. Det et kritisk punkt. Der den deriverte lik null. Hvordan kan vi avgjøre at et slikt kritisk punkt et minimum eller et maksimum? Og svaret på det altså at vi kan bruke første derivasjonstesten eller andre derivasjonstesten. Og nå skal vi se på første derivasjonstesten. Den så viktig at jeg har lyst til å skrive den opp eksplisitt. Så da skriver jeg opp det her I en egen setning. Og der teorem, som det heter på engelsk, men vi kaller det setning, en læresetning. Og vi kaller det første derivasjonstest. Og altså lokale ekstrem. Ekstrempunkt. Og ekstremalpunkt, det en fellesbetegnelse for både toppunkt, makspunkt og bunnpunkt. Det bare, det en ekstremitet I den ene eller andre retning. Og så en litt sånn teknisk antagelse om at den kontinuerlig og sånne ting. Men det som hovedpoenget her, at de lokale maks, de lokale, nei, ikke maks, ekstremal, ekstremal PKT inntreffer på følgende måte, altså dersom f derivert av x skifter det fra pluss til minus, da det lokalt maks. Hvis f derivert av x omvendt skifter fra minus til pluss, da det her lokalt minimum. Og dette her setter vi en ramme rundt, for det en viktig setning, altså første derivasjonstesten. Og det som bra med det her, det å se på denne figuren her, For da ser vi det her, at hvis det går fra pluss til minus, sånn som det gjør her, da det lokalt maks. Hvis det omvendt går fra negativ til pluss, fra minus til pluss, da det et bunnpunkt, eller et lokalt minimum. Så det egentlig bare å følge denne her opp, ned, opp, da det her en maks, og det en min. Og det her sammenfattet I første derivasjonstesten, slik at en ting å finne når en derivert lik null, det finner vi. Og da finner vi for hvilken x, eller hvilken x-a, vi har et ekstremalpunkt.
Men det faktisk ikke nok, da må vi finne ut, det hvilken type ekstremalpunkt det vi ser på? Det et makspunkt, eller det et minimumspunkt? Og det det første derivasjonstesten som avgjør. Tre, sju, første og andre deriverte. Men det ikke bare første derivasjonstesten som kan gjøre den jobben, det også en såkalt andre derivasjonstest som kan gjøre den jobben. Men før vi kan presentere det læresetningen, så må vi vite hva andre deriverte Og det en deriverte av en deriverte. Altså, hva stigningstallet til stigningstallet? Så den andre deriverte, det stigningstallet til stigningstallet. Og på side 179, så kan alle slå opp der, der ser vi den tekniske definisjonen, og den skal vi ikke bruke så veldig mye tid på, men annet enn å si at deriverte, dobbelt derivert der, det altså en andre deriverte som stigningstallet til en første deriverte. Så den andre deriverte, det stigningstallet til den første deriverte. Og rent teknisk så det dette her, så må vi gjerne se på sånne trekanter og så videre, og så når trekanten går mot null, intervallet går mot null, så får vi stigningstallet et punkt, og ikke gjennomsnittstigningstallet i et intervall. Så den tekniske definisjonen som før, bare at her har vi dobbelt deriverte, og da det første deriverte her. Så da har jeg faktisk lyst å gå på side 180, og der vil jeg faktisk se en gang til på det samme eksempelet. Så skal vi se på samme eksempelet som i stad, bare at vi nå skal gjør det samme med andre derivasjonstesten, og se at det gir samme konklusjon. Og da har vi f av x, du bare skriver det opp igjen da. Nå på 180, det x i tredje minus 3 halve x i andre minus 2x pluss 7. Og så må jeg igjen bare skrive opp den første deriverte. Nå vil jeg at vi skal ta det i hodet. For det her bare hovedregel. Deriverer vi denne, hva får vi da? 3x i andre, minus. 3 halve, så deriverer vi denne. Da går den toeren her og den toeren her mot hverandre. Så vi har bare 3x. Så deriverer vi denne. Det blir bare minus 2. Og så 0 der. Jeg har lyst til at dere skal få det såpass inn i blodet, at den her tar vi på strak arm. Trenger ikke å ha mellomregning her, men hvis dere vil ha mellomregning, så får dere lov til det. Det dere som bestemmer. Ok, nå skal vi ha den andre deriverte av den funksjonen her. Jo, men den andre deriverte, det jo bare en deriverte av den deriverte. Altså, andre deriverte jo bare en deriverte av den første deriverte, så da må vi derivere denne karen. Dette første deriverte. Og til den andre deriverte, så deriverer vi en gang til. Og når vi deriverer det her, så får vi 2 ned, og 3 ganger 2 6, så det blir 6x, og så x deriverer denne og får minus 3. Bra. Skal vi faktorisere den der, eller? Vi kan faktorisere, ja. Hvordan faktoriserer vi den der, da? Sette 3 tallet utenfor, ja. For det en felles faktor. For det at der har vi 6, det samme som 2 ganger 3. To ganger tre, så den treeren der setter vi utenfor. Og da har jeg felles faktor. Og da får vi 3, parentes, x minus 2. Skal vi se nå. Bra. Jeg trodde det var for tidlig på morgenen, men jeg kan ikke skylle på det heller. Skal vi se. 3x,
2x minus 1. Vi enige? Bra. Gange. Å finne nullpunkter til en tredjegradsligning, hvordan gjør du det generelt? Polynomdivisjon, ja. Riktig. Eller bare prøve å feile metoden. Så det her generelt ganske vanskelig. Men det å prøve å feile, så kanskje vi greier å finne ut etter hvert. Eller polynomdivisjon. Det riktig. Hvordan finner du nullpunkter til en andregradsligning? ABC. Og hvordan finner du nullgrader til en førstegradsligning? For det er jo det dette her er. Hvordan finner du nullpunkter til en førstegradsligning? Hvordan finner vi nullpunkter til en førstegradsligning? Bare sette ligningen lik null og løse på vanlig algebra. Det helt rett. Så her ser vi at når vi deriverer, så går vi ett hakk ned hele tiden. Altså fra tredje til andre, fra andre til første. Så det å derivere et polynom, da går vi ett hakk ned for hver derivasjon. Så her starter vi med en tredjegradsligning, og så deriverer vi en gang, og da kommer vi til andregradsligning. Så deriverer vi en gang til, så er det førstegradsligning. Og hvis vi deriverte den her en gang til igjen, da, og fått tredje deriverte, hva har vi fått da? Bare 6, ja. Bare tallet 6. Og hva er det for noe da? Det er nulltegradsligning, det, om du vil. Det er nulltegradsligning, det er bare et tall. Ok. Men jeg ser nullpunkter på den der da. En halv, ja. Det er rett. For det at hvis vi setter x lik en halv her, så blir det 2 ganger en halv minus 1. Jeg kunne ha gjort det sånn som det står i kompendiet og flyttet 6'eren utenfor, for det kanskje enklere å se da. Kanskje vi kan gjøre det som et alternativ. Hvis vi flytter 6'eren utenfor, så blir det x minus en halv. Ser du, da er det enklere å se at det blir en halv. For da ser vi at nullpunktet i denne er en halv. Ok, la oss da slå opp på figuren på side 181. Slår vi opp alle på side 181. Så tar vi og tegner fortegnsskjema. Fortegnsskjema en gang til. Nå skal vi repetere. Altså, vi gjør det samme som vi gjorde i stad. Vi skal løse samme polynom, et tredjegradspolynom. Og vi skal tegne fortegnsskjema som før, men nå skal vi bruke andre derivasjonstesten i stedet for første derivasjonstesten for å se at de gir faktisk samme konklusjon. Og da, når jeg skal tegne fortegnsskjema, da starter jeg bare med å lage et x-koordinat, sånn som dette her, en x-akse, sånn som dette. Og da er spørsmålet, vi skal nå diskutere andre deriverte. Og i sted så hadde vi derivert, så vi på den første deriverte, og den har 2 nullpunkt, for dette er andregradsligning. Og i andregradsligning, smiley face eller sad face, det har maks 2 nullpunkt. Men hvor mange nullpunkt har maksimalt en førstegradsligning? Det er ett nullpunkt er maksimalt. Så en førstegradsligning, for det er det dette her er. Dette er ax pluss b det. De har maksimalt ett nullpunkt. Mens her har vi maks 2 nullpunkt, og her har vi maks hvor mange nullpunkt? 3. Slik at i sted så hadde vi 2 sånne ned her, men nå har vi bare 1, og da blir det her bare 0,5, eller en halv om du vil. Og så, da kan vi se på den her. Hvis vi nå ser på f derivert av x, nå er det bare en faktor da, den 6'eren her er ikke noe problem, for den er positiv. Da er det her ganske enkelt, for når er det uttrykket der positivt? For hvilke verdier av x er dette her positivt?
For hvilke verdier av x er dette her uttrykket positivt? X er større enn en halv, ja. Det er riktig, slik at når det er større fra og større enn, så er det positivt. Og når er det her negativt? Når det er mindre enn en halv. Så her ble fortegnskjemaet ganske enkelt. Bra. Sånn skal det være, ja. Andre deriverte. Sånn som dette. Så det betyr at den andre deriverte, den går nedover der, og går oppover der. Så her er altså f dobbeltderivert av x en negativ. Og her er f andre derivert av x en positiv. Men hvordan skal vi forstå det da, I forhold til den grafen der? Hvordan skal vi forstå dette her? Se på projektoren her, eller se på 181. For I dette intervallet her, der, så en andre derivert negativt. Så hva det som så spesielt med dette området da? Ja. Det vendepunktet når funksjonen konkav og konveks, ja det riktig. Men det var så komplisert at vi må se på den gang til. Nå har jeg lyst til å ta eksempelet. Igjen så har vi litt mer som kryper oppover her. Så vi her, og så kryper vi oppover. Vi ser at når vi på dette punktet her, for eksempel, da ser vi at skal vi se. Vi på vei oppover. Men, og det går mer og mer oppover, så vi på opptur, til å si. Men det blir mindre og mindre bratt. Så brattheten blir mindre og mindre. Altså det på rett vei, men likevel så det, går det feil vei. For det at vi har liksom vent. Det går ikke, altså her det veldig bratt. Mens her det mindre bratt. Så det liksom på vei nedover, hvis dere skjønner. Altså det på vei den veien. Så selv om vi på vei oppover, så det på en måte, så går det sakte nedover. Altså en deriverte av den deriverte på vei nedover. Fordi at brattheten blir mindre og mindre. Så hvis vi starter her, så brattheten veldig bratt. Litt mindre bratt, litt mindre bratt, litt mindre bratt, litt mindre bratt, litt mindre bratt. Altså det, brattheten liksom nedadgående. Men hvis vi kommer akkurat her, så vi riktig nok på vei nedover, men det går rette veien likevel, fordi at det blir mindre og mindre nedover, og vi på vei liksom til å snu. Vi på vei til å komme oppover igjen. Slik at den deriverte av den deriverte, altså her vender det. Dette kalles vendepunkt, fordi at her begynner det å bli på en måte positivt igjen. Men selv om brattheten som sådan på vei nedover, så går det liksom rett vei på en måte likevel. For at den deriverte av den deriverte liksom oppadgående. Selv om den deriverte som sådan på vei nedover, for det det jo her. Her vi på vei nedover. Men det likevel sånn at det blir mindre og mindre nedover, og så kommer vi til et punkt der det faktisk begynner å gå oppover igjen. Men der vendinga skjer, fra at den deriverte av den deriverte negativ, til at den deriverte av den deriverte positiv, det skjer akkurat der. For hvis vi skal prøve å illustrere dette her, så vil jeg gjøre det sånn. Jeg skal tegne opp denne figuren her i prinsipp da. Sånn, her f av x, og her det x. Og så går den her noe sånt. Der. Så, det her funksjonen som sådan. Vi ser at, ok, la oss si at vi på et punkt her. Her da vi veldig bratt oppover. Og så går vi oppover sånn. Ok, det går fortsatt oppover, men det mindre bratt hele tiden. Og det på en måte på en måte vei den veien nedover.
Så det liksom den veien det går da, litt mindre I riktig retning. Det går litt mindre I riktig retning. Og det liksom går negativt sånn hele tiden, men der, akkurat når vi på dette punktet, da begynner det å gå den veien igjen. Da vi på en måte sånn oppover. Og det fortsatt negativt, for det ser vi jo, det går jo nedover. Men det sånn at det går, begynner å gå oppover igjen. Vi har på en måte startet en opptur, selv om vi nedadgående. Og det at når vi har startet en opptur, selv om vi nedadgående, det kalles vendepunkt. Så la oss se på det her en gang til. Her vi på vei oppover. Men vi fortsatt sånn at her det på en måte fortsatt, her det nedadgående. Her det opp. Slik at den deriverte av den deriverte på en måte en nedtur. For det, selv om vi på vei oppover så vi nedadgående. Det blir litt mindre bra etter hvert. Det fortsatt bra. Men det blir mindre og mindre bra. Så her går vi sånn til her, som det liksom, vi på nedadgående, mens der, selv om vi nedover her, så vi på vei opp igjen. Så dette punktet der kalles et vendepunkt, og det rett og slett å gå fra nedadgående, selv om vi kanskje på vei oppover, så det fortsatt nedadgående, til å gå fra, til oppadgående. Og det et vendepunkt. Da vender vi fra nedadgående til oppadgående. Og det ser vi også at hvis da den andre deriverte negativ, da ser vi at da har vi et maksimumspunkt. For her ser vi at det flatt. Så hvis vi på dette intervallet her, da vet vi at her en maksimumspunkt. Er sant? Mens hvis vi her, der den deriverte, andre deriverte positivt, da vet vi at dette et bunnpunkt. Og la meg formulere akkurat det jeg sa nå I en setning, for da det kanskje enklere å forstå, og så la oss gå tilbake igjen til setninga en gang til, etter at vi har formulert noe. Og den sier følgende, og da slår jeg på side 182. Setning. Side 182, og det et vendepunkt, ja. Skal vi bare ta den setningen, vendepunkt. Vende PKT. Dersom F dobbeltderivert I et punkt A, hvis vi kaller den her A da, det var lik en halv I dette punktet. Derfor, dersom den andre derivert lik 0, og skifter fortegn, da det her et vendepunkt. Og x lik a et vendepunkt. En, to. Setter jeg en ramme rundt det her, for det en setning. Altså et vendepunkt, det for det første, dersom andre derivert lik 0, og det skifter fortegn, da har vi et vendepunkt. Og det ser vi jo vi har her, fordi at her den andre derivert lik 0, for den andre derivert lik 0 når x lik en halv, og det skifter fortegn fra pluss til minus. Nei, fra minus til pluss. Bare det skifter fortegn den ene eller den andre veien. Da har vi et vendepunkt. Og da har jeg lyst å introdusere også begreper som dere logistikere vil komme bort I, men også dere økonomer, konveks og konkav. Og da kan vi slå på side 183 I kompendiet.
Det en veldig teknisk definisjon som står øverst av konveks og konkav. Men jeg synes at vi skal gå rett på den figuren der. Vi kan bare ta og lese det da. Funksjonen konveks på en intervall dersom korden mellom to vilkårlige punkter på grafen alltid ligger over på eller over grafen. Og tilsvarende for konkav. En funksjon konkav på et intervall dersom korden mellom to vilkårlige punkter på grafen alltid ligger på eller under grafen til f av x. Og det her fryktelig komplisert, og jeg må ærlig innrømme at jeg har ikke helt kontroll på akkurat det der selv, så jeg prøver å lage meg en huskeregel. Har dere laget dere huskeregler for konkav og konveks selv? Har dere vært borte I de andre fag? Ja. Men ikke sikkert alle har det, så la oss repetere. La oss ta k på konveks. En konveks funksjon. Så hvis dere ser på den første her, hvis vi skal legge til følgende ord, skal vi se, da har jeg plass noe sted her da. Ja, jeg tar vekk den her, jeg tror jeg. Her, det her står ikke I kompendiet, så det kan vi legge til selv. Jeg har lyst til at vi skal skrive på den ene grafen, nedadgående og oppadgående. Det bare sånne private ord da, som hjelper oss å huske ting. Og så skriver vi bare opp de ordene her, og da skal vi etterpå plassere riktig ord på rett graf sammen. Da må vi bare skrive opp først. Det litt sånn hjemmesnekret ord dette her da. Nedadgående f av x. Da skal jeg ikke skrive f av x en gang, eller bare oppadgående. Gående. Og hvis vi ser her da, selv om på vei opp her, så går det feil vei likevel. Du litt nedadgående. Utviklingen går feil vei, om du vil. Altså en derivert av en deriverte. Mens her det oppadgående. Selv om vi på nedtur her, så går det rett vei likevel. Vi på en måte oppadgående, selv om vi på nedtur, så vi på vei opp. Selv om det en nedtur, så går det rett vei. Og som du vil, oppadgående, ja, det enda mer hverdagslig skrevet da, på rett vei. På rett vei, selv om vi på vei, selv om det går nedover, så vi likevel på rett vei, for det går den rette veien til syvende og sist. Og her, på gal vei, om du vil. Det ikke helt precis dette her, men det bare noen huskeregler vi har. Så hva vil dere si? Hvis vi tar denne konvekse først, hvis vi en maur som står her, så jo tydelig at da vi på vei nedover. Altså hvis vi har... Ja, jeg tror vi må offre den her. Hvis vi ser på denne, f av x, har vi en smiley face x. Og så hvis vi har der, mer. Så da vi på vei nedover. Det jo ikke noen tvil om. Vi går nedover. Men likevel, det oppad, altså vi på rett vei? Bare vi venter lenge nok, så vi på rett vei. Går det her rette veien, eller går det bare utenfor, utenfor, utenfor hele tiden? Så den her oppadgående, eller nedadgående? Oppadgående eller nedadgående? Opp, ja. Så på den første her, den konvekse, da vil jeg si opp, oppadgående på den der. Og så tar vi den andre. X, f av x. Det en sad face. Og så vi igjen en liten maur. Og så kan vi se at ok, det en maur her. Og hvis vi det, en maur på grafen her, så ser vi at ok, vi faktisk på vei oppover. Det går oppover dette her.
Så men går det til himmelske tider, så går det rett vei til evig tid? Det vi oppadgående eller nedadgående? Vi på vei opp eller det nedadgående eller oppadgående? Ned. Ned, ja. Så her det ned. Adgående. Og det kan dere som et eget privat ord, skal jeg si, skrive her. På den på denne grafen. Så hvis vi det en ene regel, man ser på ordet konveks, så V-en der, dette her ser jo nesten ut som en V, ikke sant? Så konveks for V, det ser nesten ut som en V her nå. Så det den V-en der. Det også en huskeregel. Konveks, da vekst det. På en måte, hvis du bare venter lenge nok, så du på vei nedadgående her, og du venter lenge nok, så går det her oppover. Da går det bra til slutt, skal jeg si. Så det konveks, så går det bra til slutt. Det konkav, da det her som en cave, altså det en grotte, så det inngangen til en hule. Det veldig sånn enkle huskeregler dette her, men det kan funke. Så det konkav, da går det før eller senere, så begynner det å gå dårlig. Selv om du på opptur her, og opptur her, og opptur her, så går det på en måte feil vei til slutt. Så det betyr at en deriverte til en deriverte er positivt eller negativ. Og da vil jeg at dere skal sette på et eget ord her. Den andre deriverte i denne sammenheng, er den positiv eller negativ? Er det tilfellet der konvekse sammenheng? Er den andre deriverte her? F, dobbelt derivert av x. Er den positiv eller negativ her nå? F, dobbelt derivert av x. Vi tror du hørte rett, er positiv eller negativ? Ja. For her vi på en måte på en opptur. Her, f, dobbelt derivert av x. Den positiv eller negativ? Den negativ, for vi på nedadgående. Så den andre deriverte kan si noe om vi konveks eller konkav. Og det står det helt nederst her, at dersom en funksjon skifter fra å være konveks til konkav, eller fra konkav til konveks, så det et vendepunkt. Og da har jeg spørsmålet. Det her, denne funksjonen her, det jo en hvilken type funksjon? Hvilken type funksjon dette? Andregradsligning, ja. Det helt rett. Og den andre broren, det hva for noe? Hva den andre broren? Andregrads, også det. Også den ene smiley face, og den andre sad face. Og da spør jeg spørsmålet, har en sånn funksjon, andregradsligning altså, et vendepunkt? Ja eller nei? Og hvis det et vendepunkt, hvor det vendepunktet hen? La meg skrive opp det spørsmålet på tavla, og så kan dere tenke dere om. Skriver det her igjen i. Kan dere tenke dere om mens de skriver f av x er lik ax i andre pluss bx pluss c, det andregradsligning. Det håper jeg alle enige om. Har en andregradsligning et vendepunkt, vende pkt spørsmålstegn, hvis ja, hvor? Dette en andregradsligning. Har en andregradsligning et vendepunkt? Hvis ja, hvor inntreffer i så fall det vendepunktet?
Hvis vi ser på den her. Den her oppadgående eller nedadgående? Den oppadgående, ja. Så denne her oppadgående. Vil den på noe som helst tidspunkt bli nedadgående? Nei. Denne grafen der vil aldri bli nedadgående. Så hvis den aldri vil gå fra oppadgående til nedadgående, vil vi da ha et vendepunkt for en andregradsligning? Ja eller nei? Nei. En andregradsligning kun enten oppadgående eller nedadgående, avhengig av om det smiley face eller sad face. Så en andregradsligning vil aldri ha et vendepunkt. Men det eksempelet vi så på I sted, det hadde jo et vendepunkt for x lik en halv. Men hvordan ligning var det? Det var tredje grad, ja. Så en tredje grads ligning, som vi så på eksempelet I sted, det hadde et vendepunkt. For det hadde jo et vendepunkt. Her ved x lik en halv. Men det var en tredje grads ligning, så en tredje grads ligning, det går jo fra oppadgående til nedadgående. Så der skifter det fortegn, og da det et vendepunkt. Men det skjer aldri når vi bare har en andre grads ligning. Og det her det som beskriver en konveks funksjon og en konkav funksjon. Og en tredje grads ligning, en første grads ligning da, har den noe vendepunkt? Ja eller nei? En første grads ligning, det jo bare en rett linje. Så hvis jeg tegner en rett linje, det her en rett linje. F av x lik ax pluss b. Nå blir det rotet på tavla mi her, ser jeg. Det rett linje. Vil dette, denne rette linjen, ha et vendepunkt, ja eller nei? Nei. Aldri. Så går vi til spørsmål 2 som vi har svart på da. Dette en andregradsligning. Vil dette andregradsligninga ha et vendepunkt eller ikke, ja eller nei? Nei. Ja, nå ikke skrevet på tavla, men en tredjegradsligning, vil den ha et vendepunkt? Ja. Hva med en 17-gradsligning? Vil en 17-gradsligning ha et vendepunkt? Ja. Det stemmer. Da vi akkurat ferdige med del 1 I matte. Så det som skjer nå det at jeg har fryktelig mye å gjøre for å bli ferdig med formelsamlinga. Så formelsamlinga holder på å jobbe med om kveldene og håper å bli ferdig med formelsamlinga I løpet av uka. Og når I det øyeblikket ferdig, så legger jeg ut på Facebook, og legger ut på Himmelek, slik at dere kan laste det ned. Og da må dere kjøpe originalen på bokhandelen når den kommer ut, for det det kun originalformelsamlingen dere lover å ha med på eksamen. Og det lov å skrive enkle understrekinger, enkle egne håndskrevne kommentarer, direkte inn I formelsamlingen, som dere har lov å ha med på eksamen. Vi skal si litt om det på Facebook-gruppa I løpet av uka. Men da har dere fremdriften, og neste time så blir I her sammen med Robin og hjelper dere med øving 3.